snakke om Norges negative holdninger når det gjelder europeisk union. Men hva med NATO? NATO, altså i vårt parti, så går vi jo ikke inn for at vi skal melde oss ut av NATO. Men det vi sier i programmet vårt er at vi ikke skal gå til krig uten at vi har hatt en avstemning om det i Stortinget. Vi ser hvordan vi bomba Libya til helvete, og nå har vi migrantkrisen på grunn av det. Og politikere i Gråter og Dagrun Eriksen, hvis vi ser dette her, skam det. Fordi at Dagrun Eriksen, hun stod der og grein da på, fra Stortingets talerstol om at vi må gå til krig nå for humanismen, for menneskerettigheter i Libya. Men ærlig talt, altså KrF, og alle dere som tror på det, det er humanitær invasjon. Det er jo bare tull. Altså, det er alltid, det finnes alltid realpolitiske grunner til at vi går til krig. Her gikk vi til krig, vi bomba Libya til helvete, for at Jens Stoltenberg skulle få være generalsekretær i NATO. Og så begynner da Helge Haugland Byfuglien, altså vår preses og øverste biskop, å klage på disse migranter som dør i skrøpelige farkoster av Middelhavet. Men hallo, vi har jo Siem Pilot og nye båten der som patrullerer utenfor Libya, rett utenfor kysten, og kjører de hele veien til Italia, i stedet for tilbake til Afrika. Hvis vi hadde hatt en australsk løsning, så hadde vi unngått alt dette. Hvorfor skal vi bombe alle land til helvete? Det er jeg enig i. Ja, men så du kan tenke deg at partiet Demokraterna er i Stortinget nå? Det vil jeg gjøre. Ja, det er ikke det. Så hva kan man faktisk forandre med stortingsplass? Av Demokraterna, så Demokraterna har et stortingsplass. Hva kan dere forandre i Norges forhold til NATO? Til NATO, kanskje ikke så mye, men det gjelder meg personlig da. At jeg vil være veldig, veldig tilbakeholden med å sende norske soldater i krig. Når det gjelder globalismen, så er vi jo totalt motstander av det. Vi er mot både EØS og Schengen, og vi sier det at vi støtter ingen regjering uten at vi har hatt en forpliktende, altså ikke rådgivende, folkeavstemning om både EØS og Schengen. Jeg ser ikke for meg det at vi i Demokratene kommer til å gå inn for at Norge skal melde seg ut av NATO. Det kommer nok til å bli, men vi går inn for at Tyrkia, selvfølgelig, men vi går inn for at Tyrkia skal kastes ut av NATO. De er livsfarlige med en type islamisme som Erdogan holder på med i Tyrkia nå. Det er livsfarlig. Altså, han vil jo bli ny sultan og skape sitt nye kalifat og kanskje bli en nye leder i en sunni-islamske verden. Og hva skjer nå? Hvis Iran bestemmer seg for å angripe Tyrkia, da har vi blitt innbladet i en sekterisk islamsk krig, jeg har hørt. Ja, enig. Helt igjennom da. Men også, det har vært mye prat om amerikansk deep state. I løpet av president Valga og så mye, og propaganda i norske og andre verdensmedier. Men er det faktisk noe som man kunne kalle for norsk deep state? Noe av det morsomste med valget nå, det var med Valga Trump, var å se fjeset til Børge Brende. Ja, det er en sånn bilderberger av dimensjoner. Altså, Børge, jeg var jo en av dine disipler, jeg bretta brosjyra og var slave for deg i Unge Høyre og alt mulig sånt. Men de gir jo penger liksom til Clinton Foundation. De skal være med de store gutta og gir milliarder av kroner da til George Soros, kan tenke deg da. De gir milliarder av kroner til George Soros som holder på med å gi penger via sin stiftelse i Polen uten at den polske regjeringen har innflytelse på det. Jeg tror det er 7 milliarder kroner i året, som gir direkte til en av verdens rikeste menn. Det er ikke helt totalt vanvittig. Finnes det en måte å bryte ned og avslutte med deep state i de små statene som amerikanerne og Soros og andre kan kontrollere? Nei, jeg vet ikke. Først må vi se noe om
Donald Trump, om han kommer til å vinne kampen, eller altså, vi må jo kaste ut Ivanka Trump og mannen Jared Kushner, som har vunnet over de liksom mer nasjonalister, Steve Bannon er ute. Vi har Michael T. Flynn, han generalen, som vil ha et godt forhold til Russland, han er ute, så nå er liksom krigshissere og neokonser tilbake igjen i USA. Så vi greier ikke å gjøre noen ting uten at det skjer ting på verdensscenen. For eksempel med omveltninga i Frankrike, eller at hele EU kommer til å bryte sammen. Ja, og det siste spørsmålet, det er som mest interessant kanskje, og det viktigste kanskje. Når man ønsker at de tradisjonalistiske verdiene vinner, at man ser det på sånt, som noe som er helt naturlig da, i mange land, men globalistene ser det på som noe unormalt eller noe sånt. Hva, ved siden av pengene, ved siden av mediene og det som faktisk er viktig for kandidatur og kampanje og alt dette, hva er det som er viktigst for at vi kan gjøre en vanlig nordmenn til å tenke og se og innse at det er det nasjonalistiske, det tradisjonalistiske som faktisk er det viktigste? Hvordan kan vi gjøre dem til å se at det er den viktige veien? Og du sparte det vanskeligste spørsmålet til sist. Det, ja. Takk skal du ha. Altså, vi har ikke noe fasitsvar på det, men altså, meg som kristen, jeg mener det at våre kristne verdier og arven etter Hans Nielsen Hauge, det er det aller beste vi kan ha med oss, og ha med oss den pietistarven. Men det kommer ikke til å skje noen omveltning over natta. Med å returnere til disse tradisjonelle verdiene, kanskje vi må gjennom en krise. Kanskje vi må, som Serbia, hvor vi sitter nå, erfare hvordan det skjer. Men det er mye som kan skje nå med, i verden, omveltninger, og EU kan bryte sammen. Og så får vi se da, hva vi er laget av, om vi vil tilbake til noen av disse tradisjonelle verdiene, eller om vi vil fortsette å leve i verdirelativismen. Ja. Men det vanskeligste spørsmålet kom til sist, og har rett og slett ikke de gode fasitsvarene på det. Så vi får se, og det avhenger så mye av de store endringene på i verden. Ja, i verden, ja. Akkurat. Så det kan vi håpe på, kanskje, skal vi se. Ja, du kan håpe på det. Ja, det. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Takk for intervjuet.